Mine damer og herrer, velkommen til årets norske finale i Melodi Grand Prix. Direkte fra Studio 2 på Marienlyst. I studio kringkastingsorkestret under ledelse av Egil Mond-Iversen. Og programleder Ivar Dyrhaug. Takk for det, og velkommen publikum, musikere og aktører, og ikke minst dere, seere og lyttere. Som dere hørte, kveldens program går direkte, og det betyr at alt skjer, og alt kan skje, her og nå. Melodi Grand Prix er et sånt program som absolutt alle har rett til å mene noe om, og de aller fleste gjør det jo da. Og det er ikke rart om meningene blir mange og delte, og diskusjonen går hissig for seg. Så kanskje vi, før det hele braker løs nå, skulle minne oss selv på at dette her er faktisk et underholdningsprogram. Det vi skal gjøre er altså å kåre Norges bidrag til den internasjonale Grand Prix-finalen, som skal foregå 24. april i Harrogate i Midt-England. Vi har valget mellom 10 melodier. Hvordan kåringen skal foregå skal vi komme tilbake til. Bare litt om hvordan de 10 har kommet fram til finalen. En av dem er spesielt invitert av NRK. 5 har kommet fram gjennom en seeravstemning i underholdningsprogrammet Kom inn i høst. Og de 5 kommer fra organisasjonen Forum for ord og toner, eller FOT som de kaller seg. Endelig er 4 plukket ut av en fagjury blant en svær bunke innsendte bidrag fra rundt omkring i landet. Men vi skal begynne med den inviterte, og det er en artist vi kjenner svært godt. Ikke bare på grunn av hans enorme salgstall fra platefronten og hans turnéer på kryss og tvers av landet, men kanskje først og fremst på grunn av at han jublet over å få 0 poeng i Melodi Grand Prix internasjonal finale. Det dreier seg selvsagt om Jahn Teigen. Han har selv skrevet melodien vi skal høre. Herodes Falsk heter han, har satt teksten til den. Og til å hjelpe seg med framføringen har Jahn Teigen Anita Skorgan. Derfor, Melodi A. Adjø med Jahn Teigen og Anita Skorgan. See you.